Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom og serien min Nina Syrom. Jeg FAF-ambassadør, det vet du sikkert hvis du følger meg, at for et år siden, godt over et år siden faktisk, i 2021, så fikk jeg en avtale med FAF, hvor jeg ambassadør for FAF, og jeg får sy på noen helt fantastisk flotte maskiner som jeg får låne. Den ene står rett bak meg her. Det en FAF Creative Icon 2. Den jeg tror, noe av det roeste jeg har sett på markedet. Den en maskin som kan gjøre det, ja, alt du vil og litt til. I tillegg så syr jeg på en kombinert over- og coverlock som heter FAF Admire Air 7000. I egenskap av at jeg FAF-ambassadør så får jeg mye spørsmål, og det setter jeg veldig pris på. Noen kan jeg svare på, noen kan jeg ikke svare på. Og når jeg sorterer nå etter snart halvannet år, når jeg sorterer disse spørsmålene, så går det igjen i 2 kategorier. Det ene hvilken symaskin vil du anbefale til meg? Og det andre hva slags tilbehør og undertrådspoler kan jeg bruke til min FAF-maskin? Og da vil jeg si at på punkt nummer 1 så det alltid vanskelig for meg å svare på hva maskin jeg kan anbefale deg, for jeg vet jo ikke hva du syr, eller hva du har tenkt å bruke maskinen din, eller hvordan du, hva du trenger, rett og slett. Så det jeg absolutt anbefaler, det jo at du tar turen til en FAF-forhandler for å få testet maskiner der, sånn at du får en følelse med disse maskinene. Det helt unike med FAF jo det at så godt som alle maskinene i alle prisklasser, så godt som, har denne innebygde overtransportøren. Jeg skal lime inn et bilde eller en video av den. Det betyr at når stoffet skal transporteres, så vanligvis, så går det altså bare den transportøren som under, og det altså den delen med disse taggene på. Den griper tak i stoffet og fører stoffet bakover. Men det en liten utfordring, særlig hvis du syr for eksempel mange lag som skal ligge oppå hverandre, for det fremdeles bare det nederste laget som blir tatt og dratt. Så med mindre du særdeles flink med nålingen, så kan du risikere at du kommer ut i en forskyving der. FAF har en innebygget overtransportør, så det betyr at det også en sånn griper som kommer ned fra toppen bak og drar. Dermed så får du dratt det jevnt bakover. Du får kjøpt løse overtransportører, det helt topp, men det jeg liker veldig godt med FAF sin overtransportør, det at i og med at den bare hekter ned bak, og den kommer ned midt på sømmen din, så den tuller ikke til med sømmene på begge sider, for det gjør gjerne de andre overtransportørene, går på siden av sømmånet ditt. Og syr du da med et veldig smalt sømmån, så kan det bli en liten utfordring. Så altså svar på spørsmål nummer 1, gå til forhandleren og sjekk. Men når det gjelder hva tilbehør du kan ha til din maskin, så skal jeg vise deg hvor du finner det, for det veldig enkelt å finne på FAF sine nettsider. Der finner du hele tilbehørskatalogen, så når du først har funnet hvilken gruppe din maskin så vil jeg anbefale deg å ta en liten titt gjennom katalogen, for der faktisk mye gøye føtter som sånn optimalt i prisklasse, sånn hvis du ønsker deg gaver til jul eller bursdag eller andre anledninger. For det ikke så dyrt med disse føttene, men det verden de gjør en forskjell når du bruker riktig fot til riktig søm. Så nå skal jeg vise deg på PC-en hvordan du finner frem til din symaskin. Hvis du går til faf.no, så kommer du til nettsiden faf.com, så du kan også velge å gå direkte til faf.com. Jeg ønsker jo å se tilbehørskatalogen på norsk, så jeg går på flagget her, og så velger jeg region Europa. Jeg velger Norge. Og fordi at i noen land så det flere språk, så må vi også velge norsk. Og da kommer FAF sin norske nettside opp, som jeg også vil anbefale egentlig at dere tar en liten titt på, både på broderi, prosjekter, blogg. Her faktisk litt syinfo som ligger, men det ikke det jeg skal vise dere nå. Nå skal jeg vise dere tilbehørskatalogen. Så hvis du går på tilbehør her, så kan du søke på nettsiden etter tilbehør, eller vi kan se tilbehørskatalogen online, sånn som den for den kommer ikke i papirkopi. Og da blir den lastet inn til PC-en din, og i 2022 så ser den slik ut. Og her har du nå muligheter til å bla som i en avis.
Her nede kan vi trykke for å bla frem og tilbake. Og du kan søke. Og du kan få den i full skjerm hvis du vil det. Og i og med at du antagelig ser dette på en liten skjerm nå, så skal jeg ta den opp i full skjerm, så ser vi litt bedre. Så jeg blar altså fremover, og her står det litt om innholdsfortegnelsen. Og her også er det ganske mye inspirasjon å bare bla gjennom og se hva eksempler de viser. Så jeg blar hertil, og her står det: noter ned kodebokstavene og modellnummeret til din maskin. Og modellnumrene som er alternativer, det er fra A til L. Så hvis du begynner øverst på A, så kan du se det at dette er for maskiner med 5 mm og 6 mm stinglengde, uten overtransportøren i DT-systemet. Og så kommer alle numrene på de maskinene som tilhører den gruppen. Så går vi videre. Så det er maskiner med 5,5 mm stingbredde uten IDT, så er disse hobbymodellene, og med alle numrene som tilhører. Og sånn fortsetter du nedover til du finner maskinen din. Og her er det tatt med, altså har du en eldre Pfeffer-maskin, så er det ganske så sikkert at du finner den i listen din her. Jeg har en maskin som er vel snart nærmer seg 20 år, og den fant jeg her. Jeg glemmer alltid om det er 40, jeg tror det er 44 jeg har, 2044 Quilt Expression. Og da vet jeg nå at den hører til i kategori E. Og når du så har funnet bokstaven din, her fortsetter det jo helt ned til L, som er den nye som jeg syr på, som er Creative Icon 2. Ja, og Creative Icon og Performance Icon, de bruker samme syføttene. Og jeg synes jeg blir så fascinert igjen når jeg blar gjennom dette, for alt dette er jo sømmer som sydd på dette, disse båndsømmene som er brukt. Jeg laget en sånn kort video på det en gang, de er veldig, veldig fine. Men her altså, her er det for eksempel da en fot som har en guide, sånn at du får sydd i jevn avstand fra kanten. Og hvis du lurer på om den passer til din maskin, så står det under her. Den passer til gruppe B, C, D, E, F, G, J, K og L. En annen ting er det at å lese om disse forskjellige føttene, det er faktisk en liten opplæring i seg selv. Så bare å sitte blad gjennom denne katalogen, det er absolutt noe jeg kan anbefale. Så finn ut modellnummeret ditt. Så ser du her under alle føtter, dette er en glidelåsfot for usynlig glidelås, en fot jeg er veldig glad i. Og den passer til C, D, E, F, G, J, K og L. Da er det godt mulig at det finnes en usynlig glidelåsfot. Nå har jeg ikke sjekket, men jeg tror de fleste føtter finnes til de fleste, men da i med forskjellige grupper. Og her ser dere at her for denne falle- og rullefoten, så kommer den i både 2, 3 og 4 mm, og da står det oppgitt hvilke grupper som den passer til. Strikkfot for overtransportørsystem. Det som er litt gøy her også, det er at du på en måte får bruksanvisningen til hvordan du bruker foten. Så hvis du har en syfot som du lurer på hva er, eller du ikke finner ut av, så kan du bruke tilbehørskatalogen som et oppslagsverk. Så kan du bla gjennom og se på bildene og få inspirasjon. Det er fantastiske bilder. Det her også. De her er skikkelig kule. Så enkle juletrær. Eller vintertrær. Og her også. Ta et helt enkelt hvitt stoff og så pynte opp med sømmer. Ja, nei, nå suste jeg meg litt bort. Jeg skal jo ikke sitte her og bla gjennom hele katalogen med deg, for det kan du gjøre selv. Jeg anbefaler deg å gjøre. Å nei, se, den var fin. Sånn, et helt enkelt hvitt stoff som det er sydd sømmer på. Det er altså så gøy. Så ta og sjekk din symaskin mot hvilken gruppe det tilhører, og så kan du ta og sjekke hvilken tilbehør som passer til din maskin. Når du skal ut av dette, så trykker du på avslutt. Og når du kommer her, så kan du egentlig bare trykke tilbake. Da er du tilbake til Pfaff sin hjemmeside.
Jeg håper du synes dette var nyttig å se. Du kan altså finne dette både på PC og på telefon, så du i en butikk og lurer på søren, hva det jeg trenger her? Så kan du faktisk bare finne dette på telefonen din også. Og så kan det jo være et tips da, når du først har funnet kategorien som maskinen din du kan jo bare ta en liten lapp og så legge i symaskinen din, så husker du det, så har du det, så slipper du slå det opp neste gang. Men uansett så finner du det altså i tilbehørskatalogen. Jeg håper at du har lyst til å følge med meg videre. Jeg kommer jo som regel nå med regelmessige filmer hver søndag, så det egentlig bare å følge med. Så gi meg gjerne også en tommel opp, da blir jeg skikkelig glad. Men da ses vi snart igjen. Ha det bra!